Det er bare å klamre seg litt fast der. Jeg ble skikkelig her. Det ble jo litt dusjing I dag også. Tenk å vaske håret liksom. Håret og helt søppått I ræva. Og vaske ræva også. Ja. Utenpå buksa. Da forlater vi Santa Cruz. Fantastiske dager her. Hva du sier, Benke? Er du fornøyd med oppholdet? Hæ? Det har vært veldig bra. Ja. Så nå bærer det nedover kysten og nedover mot øya. Det blir jo en flott opplevelse det vil jeg tro. En fin liten dis. Ja. Fin og fin. Det er jo Kalima. Ja. Og det fører til at jeg nødt til å bruke munnbind, for jeg har jo astma. Og det er jo ikke noe særlig når du er så mye støv. Hva er Kalima for noe? Det er jo en støvsky som kommer fra Afrika, Sahara. Sand. Sand, ja. Fin sand. Kalima, nå ser vi jo borte på båten også, for det blir jo sånn tynt støvlag overalt. Så det er jo her, det er jo... Det er for noe å ta tak I. Ble det noe merke det? Nei. Jeg glemte meg. Jeg glemte meg helt. Ble det merke? Ja, der ser du hvor godt det virker der munnbindet. Ja. Vi måtte stoppe litt båten. Ja. Det er en diskusjon her om det var hval eller skilpadde vi så. Og da er det opp til deg som ser videobeviset om hva det er for noe det her. Ja. Ja. Hva du tror det? Ja, det har heller mot skilpadde. Men skilpaddene blåser jo ikke sånn luft opp av hodet da. I hvert fall ikke dem jeg har sett. Vi får se. Dere får se selv hva som er rett. Ja, ja. Hva heter det, Benke? Hva heter det? Hæ? Amaria. Da er siste dagen her I Amaria. Vi filmet en god del. Problemet er at det var ingen lyd på opptakene. Og derfor så får du ikke se noe særlig fra Amaria. Og vi testet bungeen gjorde vi her. Fordi at det var ganske mye vind. Og alle de opptakene er jo uten lyd. Det var litt dumt. Sånn er det altså. Helsikes teknikken. Men nå skal jeg I hvert fall passe på at ikke det skjer igjen.
Hva du sier om det? Nei, altså... Aries har vel noen gode råd, tenker jeg. Ja, det når du skal ta og filme, så det veldig greit å ha lyd på. For å få lyd. Du kan jo selvfølgelig legge på lyd i ettertid, da. Men det blir ikke det samme. Det blir ikke det samme. Nei, fordi at vanligvis så prater jo jeg mye. Hæ? Og all talen min borte, så det ikke noe å samle på. Hæ? Nei, da det bare å slette det. Ja, god tur videre. Ja, det kan du gjerne si. Vi må prøve å filme mer på neste plass. Eller prate mer på neste plass vi kommer. Endelig kom vi oss litt på anker igjen. Det så flott å ligge sånn. Det nydelig vær. Varmt og godt. Derfor synes nå jeg det. Hva du synes, Wenche? Ja, det noe varmt og godt. Ja. Men jeg håper at det ikke blir sånn som vær sånn det har vært de siste dagene med at det plutselig blåser opp og sånn. Ja. Sånn helt uventet. Ja. Vi kan fort vente oss en liten sånn... akkurat når det blir mørkt, når solen går ned, det blir mørkt, så bruker det å blåse opp en liten stund. Men det roer seg etter det ikke lange tida det står på. Så jeg tror vi skal ligge godt der. Og så det jo det at båten kommer til å snu seg mot nord, var ikke det du sa? Ja, den snur seg jo etter vind. Ja. Men du synes du sa at vind kom fra nord? Ja, det blir jo helt motsatt av å ligge nå. Ja. Ja. Nå ligger vi jo sørvendt, med stranda bak oss. Folk har det flott, den koser seg, og det skal visst nok være en nudiststrand et eller annet sted her. For nå klarer jeg ikke å lokalisere den, jeg ble veldig forvirret her. Jeg tror den der borte. Og der borte det altså en nudiststrand, men jeg har enda ikke sett noen i Barræva der, så det spørs om det bare en myte. En konspirasjon. Men det vanskelig å se noe på denne avstanden, og med vidvinkelkamera. Det ser ut som de har fullt av klær på seg. Ja. Nei, vi får nyte dagene før vi går videre i morgen tidlig til La Gomera. La Gomera, tenk jeg husker det. La Gomera skal vi i morgen tidlig når vi står opp. Da det kanskje mørkt. Men det blir nå en flott tur det også. Hva det heter den klippen, Wenche? Det var noe spesielt. Montaña Roja. Montaña Roja. Roja, ja. Roja, Roja. Jeg tenkte det var Montaña Roja. Rock som i stein, med Roja. Montaña Roja. Den røde fjellet heter det. Og der ligger faktisk Aries rett ved siden av oss. Og på Aries nå så ser du at det en sånn der svart kule som surrer rundt der, et stykke oppi der. Og det betyr rett og slett at du ligger for anker. Det dagssignalet for at man ankret. Det samme har vi der oppe. Så det viktig at båtene... Det handler også om som forsikringsmessig, hvis du blir påkjørt, nedrent av en annen båt, så har du ganske mye ting på de tørre, hvis du har dagsignalet opp. For da har du faktisk signalisert at du ligger for anker. Det jo samme som når du har ankerlys på om natta. Det akkurat samme, det bare dagssignal og et nattsignal. Eller kvelds, mørkesignal. Et signal i hvert fall. Og det viktig å vite når man ankrer. Man følger lover og regler. Ikke minst forsikringsmessig. Det blir mye tull nå. Jeg prater veldig mye rart. Man kommer til å klippe bort det aller meste. Det blitt morgen. Klokka 6. Og vi skal av gårde til La Gomera. Det har vært mye sjø i natt. Altså ikke sjø, men mye bølge. Eller svell heter det. Veldig mye svell. Men har det fungert med bungee?
Ja. Hæ? Ja, det har det gjort. Men det er egentlig så mye svell at du får ikke helt den store følelsen av hvordan det er, men det har virket egentlig, synes jeg. Men da tror jeg vi bare skal ta opp og komme oss av gårde. Han tok seg litt opp her i vinden. Vi driver og prøver den her harvindsfokka, men vi har ikke klart å stramme den opp. Vi er ikke helt i... Vinkelen blir for krass. Ja, mye blafring, så vi klarer jo ikke engang med det her å holde 60 grader på vinden. Vi burde jo klart mye bedre. Og så var det litt sjø i tillegg til at vinden gikk veldig opp. Og vi 22 knop her. Og Wenche fikk seg en ordentlig dusj. Det er skikkelig nå. Rett i ansiktet. Det var altså ingen vind i sted nesten. Og plutselig så vi er vel i akselerasjonszona kanskje, Wenche? Ja, det tror jeg. Det er jo ikke så plutselig, så er det sikkert en... Så lenge før vi er fremme i hvert fall. En times tid. Det er bare å klamre seg litt fast her. Jeg ble skikkelig tørr her. Jeg ble jo litt dusjing i dag også. Tenk å vaske håret når vi går. Håret og helt søppått i ræva. Da var vi kommet i havn etter en vindfull tur. Ja, den blåste jo opp så vanvittig. Så det ble litt heftig. Det var godt å komme i havn i hvert fall, det skal være bra sikkert. Nå er det vel å komme seg og få litt mat. Ja, finne oss en plass å spise litt. Hva det heter? God morgen. San Sebastian heter det. San Sebastian heter det. La Gomera. På La Gomera, ja. Gomera, La Gomera. Som egentlig heter Marina La Gomera. Men vi tror det heter San Sebastian Marina. Så det er dere som skal hit, så husk det at det heter La Gomera. Gomera. Gomera eller Gomorra? Nei, Gomera. Gomera. Herra heter det, når du kaller dem opp. Først må man faktisk kalle opp port control, eller havnekontroll, eller hva det kalles, havnevakt. På kanal 12, for det er svære ferger som går inn her, så man ikke er i veien. Og etter det så må man på 9, for å spørre om å få tillatelse til å komme inn i marinen. Lite tips. Da har vi fått melding om hvor vi skal møte Aris og dem, og de har funnet en plass hvor vi kan spise. Og det vil vi gjøre når vi er nettopp kommet til havn. Det er sånn vi gjør det når vi skal navigere. Vi bruker kart.
så fant vi den. Skål da. Skal dere få drikke for den? Ja, ja. Har du bestilt mat? Ja, ja. Bestilt mat også. Ja. Ja, det er det. Nei. Jeg trodde du var på diett til stankerne. Ja, ja. Har ikke du fått beskjed? Spiser bare grønnsaker. Jo. Der borte, på toppen oppe på en klippa der, der er et veldig spesielt sted. Enkes og Lurka synes det var litt mye, for å si det sånn, men jeg går nå opp helt til toppen her. Og det her er altså et sted hvor OL-ilden i 1968 ble fraktet. Så hadde de en fyr her, hadde de en fyr på den her, og så dro de videre til Mexico, Amerika, hvor det var OL. Men han var nog ganske sterk i dag også. Samme som når vi kom. Ja, det gikk bra. Ja, jeg torde ikke å gå på det. Jeg hadde bare en hånd å holde meg fast med å bære henne samtidig med så mye vind. Det var ekkelt. Ja. Det var en sånn ekkel følelse, så jeg snudde bare. Og mye vind var det her i dag, som det også var sist når vi kom. Ja da, det er mye vind her. Du ser jo der sjøen er jo ganske heftig. Vi får se om vi ser Tenerife. Hæ? Vi kan kanskje se Tenerife. Ja, det Ja. gjør vi faktisk. Det er litt nå. Det ser ikke ut som at det er så langt, Nei, men vi brukte jo faktisk 5 timer. 5 timer over der. Men vi hadde jo brukbar fart også med at det var såpass mye vind. Ja. Så. Alle var enige om at de hadde vært på tur. Det får meg bølger og sjø overalt hvor vi er. Ja. Hæ? Jeg tror vi er utsatt for bølger. Ja, vi er utsatt for bølger og sjø og vind. Det kan komme av at vi er ved siden av havet hele tiden da. Så har vi kommet opp til Uego til Bolas. Første stopp på vår vandring her. Og for en utsikt! Jeg har ikke sett maken. Jeg har faktisk ikke det. Jeg har ikke sett sånn utsikt før. Jeg vet ikke hva det her er for noe. Dette er besøkssenteret for nasjonalparken. Er det urskog her? Jeg vet ikke hva det er. Viser vel litt det den har. Forskjellige... Kjentfolk. Ikke hvor jeg har sett han der kan før. Jeg trodde faktisk det var en fugl med det samme. Det ligner veldig. Jeg fikk jo ikke sett så mye av turen, for jeg kjørte, men her er det vi har kjørt, altså. Og hvor er nå? Her. Ja, her er vi. Ja, jeg kan det. Okay. Du begynte altså... Ja, jeg begynte med Isla Graciosa. Graciosa, som seilte rundt her på Lanzarote, ned til Marina Rubicon. Og fra Marina Rubicon så seilte vi ned langs kysten av Fuerteventura. Ja, men det er langt. Det er langt. Vi seilte helt ned til Moroyabla, før vi krysset over til
Las Palmas. Og så seilte vi ned kysten her, og var innom et par plasser, blant annet ned til Puerto Rico. Før vi da gikk tilbake igjen til Las Palmas, og så seilte vi over til Santa Cruz på Tenerife. Vi ser på her. Det veldig rart der. Ja. Så var jo der. Og det var Fryd som seilte her. Ja, det var jo vi som seilte der. Ja. Men her det en vulkan. Her vulkanen midt ute her. Ja. Den ganske aktiv. Ja, det skjer jo ting. Det skjer ting der. Det stadig vekk jordskjelv og underjordiske utblåsinger. Den ligger på ca. 1000 meters dybde, så vidt jeg husker. Jeg er ikke helt sikker på det. I hvert fall fra Santa Cruz, hvor vi var på karneval og hadde det kjekt, så seilte vi ned til marina som heter San Miguel. San Miguel, ja. Der lå vi sammen, og så seilte vi over nå til... Vi lå ikke sammen. Nå synes jeg du gikk litt langt. Nei, tøysegutten. Vi lå sammen med Arias og Fy, lå nesten side by side her. Vi lå side by side. Så reiste vi nå over til La Gomera, til San Sebastian. Ja. Og der vi nå. Og de to. Så har vi det andre øyet som vi ikke har utforsket ennå, det El Hierro og La Palma. Når vi får utforsket dem, det får vi se på, men de også står på bucketlisten. Men det er et stort område. Veldig. Og en halvtime etterpå så var det altså sånn her. Kunne man se allikevel. Kanskje vi klarer å se noe når vi går på utsiktspunktet der vi skal på. Ja, det er ikke det lenger inn der det. Utsiktspunkt. Ja, ikke det borti der. Det er ikke hund. Jeg har fått hund. Jeg er barnevakt i dag. Ja. Ja. Disse eierne har jo fullstendig glemt henne, at de blir jo vannsmekt, så noen må jo ta vare på dyra. Ja. Kan ikke du begynne å ta det litt av den hunden? Jo, jeg skulle bare ta et bilde. Nei, kom du, kan vi gå. Jeg skal bare. Hva er det hull her på utsiktspunktet? Vi må gå ned og se i hvert fall, Wenche. Nei, jeg skal ikke det. Vi kan gå ned og se. Ja, du kan ikke det. Det ser bare verre ut enn det. Hva gjør man ikke for et bilde i dag? Offre nesten livet. Da er vi altså kommet til det som er liksom attraksjonen her da. Da kan man gå ut på klippen. Og her er det selfie-område. Kan du ta et bilde av oss, eller? Wenche tør ikke å gå dit. Faen, det var skummelt. Mam cię. Det er skummelt. Jeg liker ikke sånne høyder. For det helt vondt i magen av det. Men her skulle vi jo ha en selfie, Wenche. Selfie ut på der. Nei, ikke meg. Jeg blir syk. Jeg synes du ser litt bleik ut, Ulf. Det blir sånn jævla vind. Det ble sånn kjempevind plutselig. Se.
Ja. Nå tetter det til. Hæ? Ja, nå tetter. Kommer tåken igjen. Nå kommer det. Med ryggen til hele tiden. Er du sikker på at du skal gå en tur dit? Nei. Nå ser man ingenting, for det er bare helt tåkefullt. Det er akkurat som på Høyfjellet Hemebu. Her surrer vi rundt i Agulos smug. Her bygges og renoveres, og så er fjellene der oppe. Rett over, og der var vi altså i sted. På utsiktspunktet der. Det var jævlig skummelt. Hun leser skiltene, ser jeg. Hæ? Oi, det var stor og fin. Hun er kjempeflink. Så dere? Litt øyeblikk, jeg skal bare... Oi, den var stor. Han også. Veldig bra, Det blir Luka. for større. Du gjorde en veldig god jobb, synes jeg. Du skjønte hvor man skulle gjøre det. Hva dere tror det her er? Nei, Er det grønt, så er det sånn? sånn der. Grønnsakshage. Kolonihage Kanskje en heter det. sånn, ja. En ordentlig det kunne ikke de, men det vet jeg. Kolonihage. Og det er bananer med små. Det er høne der borte. I den der. Hold her. Du ser måten det står hold her på. Det er faktisk lårbein fra mennesket de har laget det fra. Ja, det har bodd kannibaler på denne øya før. Der ser du også hodekål. Og det du ser der, det er pungene. Pung... Hva heter det for noe? Pung... Hva heter det, pungene? Pung. Pang. Her er det Justitia, det er kanskje rettssalen eller noe sånt. Tingretten som holdt det her. Og så er det en kirke her. Der er barneskolen. Hør, nå lærer de plystrespråket. Og ungene er skikkelig konkurrerer om hvem som kunne hva. Og det er det helt spesielle plystrespråket de har her nede. Jækla tøft. Jeg var heldig nå. Det her er han som plystrer navnet vårt. Hello, Pierre. Bienvenidos a La Gomera. Thank you. Ja, de som tok godt av siden. Det var så mye vind at jeg tør faen ikke å stå. Jeg var jo farlig. Å, herregud. Satan, det var helt vilt.
bygger restauranter på hver en knaus her. Men rett på andre siden her. Så ser det sånn ut. Og en og annen turister også filmer der, og de styrer på hele tiden. Hvordan går det her bak i bilen? Nei, vi sitter her. Vi orker ikke å gå ut. Det er ikke noe turistopplegg på dere. Blåste. Dere ser godt der fra bilen. Vi bare så i går. Jeg tror de venter til filmen er gitt ut. De gidder De ikke. orker ikke å lese boka og springe ut her og se. De venter bare på at vi skal være Er ikke det ferdig typisk? klipt. Er ikke det typisk? Speedy turisme. Gratis passasjerer kaller vi det. Det var ganske mørkt. Midt i skogen. Det er for oss det her. Vi har fullforsikret bil. Så alt det her Det går helt sikkert bra. ja. Dette går bra, aldri var det. Da er vi kommet havna inn i regnskogen. Og jeg har kledd meg med regntøy. Og se på de her stilige greiene. Bra tøft. Fantastisk natur. Her er på UNESCOs liste faktisk. Lurka liker det her. Hæ? Det var fint å være i naturen. Er det urskog? Jeg trodde det var Nei, regnskog. sånn regnskog, ja. Men jeg mente det. Du synes det var så bra at vi legger igjen litt næring. Ja. Litt næring til plantelivet. Vi bidrar, Lurka. Vi bidrar. Hørte dere? Det skal være noen veldig spesielle dyr som... Fy faen, det er skummelt. Lurka sier at du har sprunget fritt i regnskogen. Og dette treet kalles en hengebjørk. Du ser det på alt som henger på den her. Det er litt spesielt å tenke på at midt ute i havet, på en vulkansk øy, der man skulle tro at det var lite vekster. Her er det pinere regnskog. Da var det sånn, her dagen skulle vi jo, hva vi skulle se på? Vi skulle se på Playa Nei, hva heter det? Playa Santiago? Nei. Vi skulle i hvert fall utforske mer av den sørlige delen av øya. Men sånn gikk det ikke. Hva skjedde? Ja, det første stedet vi var på litt avsidesliggende, så skulle vi bare stoppe og ta oss en kaffe, tenkte vi. Og bare vi kommer ut av bilen der, og der ble jo Lurka angrepet av en hund. Den var svær. Og den var kjempestor. Så jeg var glad ikke jeg var smålte og Lurka, for å si det sånn, for at jeg hadde ikke vært nok med at jeg holdt over hodet, så hadde hun fått tak i henne. Så det var bare å snu da, og kjøre tilbake til San Sebastian og veterinæren. Men heldigvis, Braunulf, han klarte å røkke henne vekk fra gapet til den hunden. Ja, det gjør han. Og selv så ligger hun her. Hvordan går med foten, Lurka?
Nå ligger hun jo på den Hun ligger opp på foten. Det kan Ja. ikke være så vondt. der, og det er noe mest at det var vondt, tror jeg, for hun hylte jo, og litt sånn da når det skjedde, og litt sånn hvis vi kom bort til det i bilen og sånn da. Men vi var på en veterinærklinikk. Veldig hyggelige folk, og veldig ok, og de tok røntgen av henne. Så, og det var ingenting, det var bare at det var sår. Og så vi skal bare gi henne noe sånn smertestillende, og som får ned hevelsen i såret, og Det her var jo over en time unna veterinæren, så vi kjørte jo som kærninger. Heldigvis Juan, var det han het? Han som eide den svære hunden. Han ringte veterinær og kjørte og passet på at vi kom frem og betalte regning, og han var så lei seg. Heldigvis så gikk det jo bra, sånn at Lurka, hun klarer det her også. ja da, det her går nok rett. Og hun gikk jo litt på foten også, så at, ja. Det er bare at hun er litt forslått, eller forbitt. Ja. Ja, det er ikke noe å flire. Nei, men altså, det går noe bra. Vi skal bare rense og styre og ordne. Det kan vi gjøre fra før. Nei, altså, det var bra det gikk sånn. Lurka, hva du synes selv? Du er lei. Lei av hele den filmingen av alt. Jeg får sove. Nei, da ble det ikke så mye film fra La Gomera. Eller, vi har jo litt... Oi, der skal vi gå og se igjen. Det er med en fot så. Vi skal dit og legge seg. Stakkars. Åh. Hun er helt ute å legge seg. Nå blir jo bare enda mer redd store hunder, eller hunder, og besøk blir enda verre å bjeffe. Vi hadde jo begynt å få litt kustus på denne bjeffinga når vi møter hunder, men ja, vi må nok begynne på nytt igjen om noen dager, når hun er i stand til å gå litt. Hun overlever alt. Det er jo det som er Lurka. Hun overlever alt. Jeg sovner hun stille inn. Neida. Jeg skal ikke ta det. Jeg klipper det bort da. Når man skal inn og ut av havna, så må man gå inn i den der gule innimellom der, så man ikke forstyrrer den store fergetrafikken som er. Der nede, der de klærne henger til tørk, der er fryd. Litt av utsikt. Ja, helt utrolig. Du er heldig vi fikk lov til å se det her. Ja. Vi bare fikk beskjed om at vi måtte bære og Lurka gjennom det her hotellområdet. Vi er egentlig på bakgården til et hotell. Fantastisk flott. Vi skal ikke til å gå og ta en dukkert der i det fine bassenget. Fantastisk. Vi er heldige nå. Ja, det var det. Og så er det jo ikke det var helt utrolig at det var ikke vind her oppe. Og det er jo helt vilt. For det er så mye vind nede. Og hvilket fjell er det der borte? Det er Teide på Tenerife. Vi kan se hele veien. Hæ? Ja. Det er ikke så langt unna. Det er ganske høyt til fjell her, over 3000 meter høyt. Og vi har vært ganske høyt oppe på det. Nå har vi kommet til et sted som det bare er plass til folk som ikke er så brede over skuldrene. Sånn som Wenche og meg da. Det heter Calle de la Niña. Heter det? Vær så god. Ta med det først. Jeg tør ikke. Fordi at skinnene er litt forskjellige. Ja, det var ujevnt. Ujevnt i skinnet. Så gikk det ned, hele nedover. Og der ser du at det leder oss til en høydekke der borte. Vi er rett og slett velsignet med at vi blir vist frem til hvor vi skal. Men så tror jeg faktisk at velsignelsen har gjort sånn at det er stengt. Det ble ikke noe å drikke her, men jeg kan tenke meg at dette må være en tøff pub å være i. Hvor skal man sitte egentlig? Det kan å ha uteservering her i hvert fall. Da var vi ute i byen igjen.
Her har det vært fest. Sikkert I går. Det her da Columbus-et som jeg skjønt. Det var skikkelig steinansikt på han. Formiddagsølet som tatt her. Nei da, vi gjør ikke det til vanlig. Passer sånn. Det her jo siste dagen vi her på Gomera, La Gomera. Så da Ja, passer vi jo I morgen også. Jo, men da skal vi jo ut og seile, da drikker vi jo deilig sur. Men det veldig flott der I hvert fall. En fin by. Her sitter vi under masse høye trær. Så her marina vi ligger. Veldig flott. Beskyttet. Har vært mye vind, men jeg synes det flott. Ja da, det godt beskyttet, altså. Vi har jo ligget greit, for det har vært mye vind. Det var skikkelig sterkt her. Sånn det å komme seg I havn. Man må bruke litt muskler. Men sånn ser det altså ut her vi ligger. Da forlater vi La Gomera. Og nå skal vi gå en nattseilas til Banfi del Mar på Gran Canaria. Og vi valgte å gå natten fordi at det ikke skal være så mye vind og lite bølge. Men det blir neppe så mye seilvind. Men det blir det I morgen, men da blir det kanskje litt mye. Så da valgte vi å gå nå. Og her har vært bra opphold, Wenche, hva du sier? Ja, veldig fin vei. Ja. Alle tenker på at det har vært en fin tur. Vi skulle egentlig gå til La Palma, men så ville vi bare få motvind dit. Og da skippet vi det. Så får vi heller ta det eventuelt en annen gang hvis det passer kanskje neste år hvis vi her. Men da bærer det av gårde, Wenche. Nå prøver vi oss på litt seiling. Det nesten ikke vind. 8-7 vind. Og hvor fort går det? 2 knop. 2 knop. Da går det skikkelig unna. 2,3 står det på den. Hva står det mest på den der? Hæ? Ja, det varierer litt. Det er nødt til å reve litt, sier du. Det er ikke... Hva er det du sa? Nei, det varierer. Ja, varierer. Vi måtte reve. Her går det bare å kose oss litt. Så lenge vi har seilvind.